Og ei lille vinstrabandsjon her, og det blir ideelt. Kói vel vi i fyrre halvøyke, og klagsvisinkar og i øysene største mann og løykan fyre stedjen. Ål Erik Midtskåken, han helt inn i posten! Store chanser til Kói her. Fyrre halvøyker som ever, og med til høyt støy. Så jeg vet spilleren har et høyt støy, men det ivraska nesten. Eisen med vi går så vel der utfører det som vi dattler. Og vi skulle ha vært fremme for at man først taler, og det ble nok så dårst ganske vi ikke var det. Young Boys fær en flikvande byrjan oppa 17 halvleik, og det jo ikke spalt i mer enn 6 minutter, så lett jeg sveisar seg framom. Og så heter Gavire, og så finket han mal. Og det var en samme. Og ta så Suljemen ei, økjer 5 minutter 17, vante 4, skrattle. Og Johans Klasse, Dagnesen, Fersje, og så da Suljemen ei. 2-0. Ja, Johannes spisser han her. Hadde vært unnemt. Men, køyeløkerne strøyast vujere. Og ta 11 minutter jo etter av disten noen, heva tar blav og fryspark ui vinstra. Ja, sentra vel en 4, kom nu! Ja! Ja, så finns det. Och här lockas det. Ja, hur annars? Och här var Jan Johansson. Ja, så finns det. Först för rör botten. Jag tycker att en lek från Bjärstad nu ur vänster sida så skulle jag bara sätta för att han tar kom jättestark. Det är smart. Ja. Och vad så var känslan? Känslan var god, men det var inte ordentligt att jag också om det här var ett litet vill jag ett mål chat så ja. Men nu känns det god att at det fekk dem av det, men gleden stokk godt, tar her ikke mer enn finnes armene nye rattor, så avgjør Young Boys. Det stemmer. Ai, skuttet. Nå var rattor øyne tømlet til meg inn til Kaui, ja? Akkurat. Jeg sier at spillerne til Kaui finner Young Boys og ser ut som et ordinært liv i det. Men jeg kan lova fyrir når jeg sitter jokt etter dem, at det taler om et helt og metallig størst liv som ofte spiller med Nålstøvd inn i Utavallet nå i Sveriges. Og det bare en årsøk til at det ser så jævnlig ut som man gjør, og til det er jo ikke kjørspillere.